Jeg åpnet bildøra og krøp ut, slo døra i bak meg og gikk sammenkrøket langs gjerdet forbi bilene som sto parkert foran min. Huket meg ned ved bakhjulet på den tredje, rett vis-à-vis inngangen. Håpet ikke eieren ville dukke opp, sikkert ikke gata sov. I de få vinduene som ikke var svarte, vistes bare fjernsynenes blå lys. Det var anstrengende å sitte så lavt på huk som jeg måtte for ikke å synes. Jeg gled ned på knærne i det våte løvet og kjente fukten trenge gjennom buksa. Lente meg mot hjulet, la kinnet mot det mørkegrå, kjølige metallet. Det luktet slik biler luktet for lenge siden. En skygge dukket opp bak de firkantete rutene i inngangsdøra og beveget seg. Mor kom ut og så åpent rett fram mot meg. Jeg hadde gjort noe galt. Og nå ville det bli oppdaget.